Hei sånn og sånn, og hjertelig velkommen til en helt ny vampyr-episode her på kanalen min. Hva var det som stod der nå nettopp? Jeg har funnet masse sprø info om vampyr på datamaskinen. Ok, Catherine. Fint å vite. Klokka 12, så vi får ikke gått ut. Ja, hun tilfreds av å drikke plasma, og hun har en dyp kobling. Jeg egentlig veldig takknemlig for dere som ser på her, fordi jeg fikk vite i forrige episode i kommentarfeltet at jeg kan få sånne kraftpoeng og gå opp i nivå og sånn ved å spørre med andre vampyrer, og nå tar jeg det på husken, for jeg husker ikke helt hva som stod der, men i hvert fall spørre med andre vampyrer og få vampyrtrening og gjøre sånne vampyrting da. Så det tenker jeg at vi skal prøve å få til i denne episoden her. Hun like besatt som alltid av den PC-en. Men vet du hva, jeg tror kanskje at vi bare går inn i dvale mens vi venter på at, at det skal bli mørkt ute. Yes, da det mørkt ute. Skal vi gå og male munch. Du skal så bli min fange. Oh god, what you doing? Hva du... Herregud, jeg blir litt lei dere simminuttetider. Skal se, da... kan vi legge til hun her også? Clara... Spennende introduksjon. Marlene Jorid! Please. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Dag. Nei, handlinger. Legg til i gruppe. Handlinger. Legg til i gruppe. Supert. Så går vi da hjem til meg. Kan du reagere, please? Spill. Gå hit sammen. Nei! Myla! Kom. Kan de ta med deg også? Egentlig litt cheating å gjøre det på noen måte her. Legg til i gruppe. Nei, kom igjen da. Nei, slutt nå. Gå hit sammen. Ja, om vi får i hvert fall med Myla inn. Kan jeg få lov til å åpne døra her? Lås opp. Og lås opp. Kan vi da gå ned hit? Gå hit sammen. Jeg får vel ikke med meg de to andre. De har vel sikkert stikket allerede. Feiginger, altså. Ja, vi tar med Bakoa, vi. Nei, vet du hva, jeg gikk ikke helt bort hit nå. Så da blir det bare Myla nå. Lås søren for alle unntatt Catherine, og lås døren for alle unntatt Catherine. Kan vi da gå ned til neste her. Gå hit sammen. Jeg litt redd for at når jeg nå åpner opp denne døra her nå, så kommer de to til å stikke av. Slipp en. Nei. Lås opp. Gå hit sammen. Yes! Lås døren for alle unntatt Catherine. Haha. Gotcha! Skal vi prøve å bli litt kjent med de nede her, eller? Benate? Nei, vet du hva? Det kan være sånne ting vi gjør på dagen. Nå skal vi gå og pray her. Gå hit. Da kommer det to til. Trenger egentlig litt mat. Så kunne vi jo stikke over til
Åh, jeg så stolt. Du begynner å få tak i på å være vampyr. Jeg skulle gjerne tatt deg under vingen og lært deg mer om natten. Skal jeg fly bort og trene deg litt? Klart det, bare komme. Nei, jeg vet ikke helt hva som skjedde der nå. Beklager. Det er stor glad der. Kan vi diskutere interesser? Kan du droppe av meg? Litt om den greia jeg ikke husker hva så. Bli kjent med. Spør om jobb. Vampyr spør... Åh, idioter! Det har begynt å brenne i nærheten. Kanskje Simon burde stoppe brann før den kommer ut av kontroll. Adia oppdaget brann. Og han er einstøing. Og hva... Tankene er det dere driver med det der! Åh, jeg håper å glemme. Thumbnails, altså. Kan vi da erstatte det? Ja, og så har vi her da. Å, herregud. En dag, Vlad, skal vi ta deg. En dag, bare sier det. Men kan vi få litt vampyrtrening fra han? Demonstrere krefter. Kun er det. Hva skjer med det her konfliktløsning og sånn? Han lager i tillegg til dere lydene. Fantastisk. Kan vi gjøre noe mer sånne vampyrgreier? Dra vampyrordspill. And he's gone. Hvor stakk han? Uff. Quazaru, Jongi, Jarb! Hyggelig at du ikke synes at ordspillene mine er for blodfattige. Gjør, dagen lystere. Kan vi prøve å bli litt venn med bladet her? Del vampyrkunnskap. Sladre. Sladre om naboene, det er jo Caleb og Vlad, så det er liksom ikke så veldig mye... Ta hver, ektefølge kompliment. Spør om dagen. Burde egentlig heller ha stått spør om natten. Husk livet som dødelig. Jeg har gjort en del research på vampyrer, og har funnet ut at det går an å kurere dem. Er det sprøtt, eller? Kun er det. Hvorfor skulle vi egentlig i hele tatt blitt menneske? Glaive, Narza. Men nå gjorde vi litt sånne vampyrting, men det her økte jo ikke. Kom til nivå 2 i karasma, nå kan Katrin gjøre dagen lyse for andre simler. Fine. Pondo, quibs, bare igjen. Del vampyrkunnskap. Lispa, leifen. Grubble over vampyr. Subafa, sepene. Alla, bro. Snakk om eiendomsgrenser. Ja, det var så... Slutt å gjenta deg selv.
Oh, Nabaquink. Yishla. Huh? Rinishu. Shishtava. Shadra. Carbonet. Yibs. Lamina Galpa Watini. Simbab Krikko. Ja, mamma, vi trenger litt mat, så vi må gå og finne noen flere preys. Der det en der. Kan du stoppe? Kan du stoppe? Kan du stoppe? Hallo, kan du stoppe? Han en eldre, da. Og han en vampyr. Så da gidder jeg ikke det. Men... Der deg, men jeg tror det en vampyr også. Kan du stoppe? Tone Jonsen. Vampyr, drikk plasma, tving til dyp drikking. Jeg må egentlig prøve å begynne å huske å gjøre andre stemmer til vampyrer også. Jeg tror kanskje ikke at jeg kan gjøre det, fordi jeg er for ung igjen da. Men jeg er ikke sikker, altså. Jeg vet ikke hva jeg driver med her, liksom. Jeg ble egentlig stikken av. Takk for at du så med deg. Ses senere. Det greit, Vlad. Vi ses senere, vi vet du. Hva det vi har pinnet her? Få en fiende av å være ung. Greit. Produktiv duell. Bra sparring. Selv udødelige vampyrer må trene på teknikkene sine hvis de har ambisjoner om å bli den ene. Det har vi jo. Vi skal jo overgå både Caleb og Vlad. Så vi må trene, rett og slett. Hvordan går det nede her, egentlig? De driver og blir venner, og tydeligvis. Skal vi prøve å få litt fiender nede her, eller? Nei, det her er jo fangene mine, så de må vi jo være venner med. Er du en vampyr? Drikk plasma. Så tydeligvis ikke. Men vi kan drikke litt mer til plasma. Ikke at du trenger det da, men bare fordi vi kan. Det ble egentlig stekket av. Takk for at du er sammen med meg. Se senere. Ah, vi drakk plasma fra hun, og det var egentlig det vi gjorde. Ja, jeg vet egentlig ikke helt hva vi skal gjøre i dag. Ja, skal være ærlig. Kan vi gå og huske den da? Kult. Og sånn kjøttspisende planter. Gjør det, Anna. Kom igjen. Tør hun sikkert ikke å gjøre det fordi jeg ser på den? Jo da. Kult. Cool, cool, cool. Egentlig ikke, men... du, vennlig introduksjon, vi må bare få en fiende her, så det blir deg i dag. Du var bare på feil sted til feil tid. Skrem! Og gjør en etterlikning. Skrik til, hva du vil. Bli kjent med Victor. Ja, altså... Hva er egentlig ikke så veldig viktig, egentlig. Men for all del, vi kan gjøre det. Så jeg pinner. Kan du... Ondskapsfull. Vær spillig. Krangle. Krangler om politikk. George Chabot, Barleen, Sibler. Garza Kang! Woni Melpomna! Mubna! Ikke noe det. Mamma, vi kan... Chargo Munda! Javihorn! Javihorn! Kina Wanu! Slice Tando! Doma Bat Chris Quar! Skrik til! Noosh! Firma! Gjønner av dødelighet. Infallingness, Wabaranika Yumi, Squirmish!
Rinkaflanobo. Flazzlepelga. Ja, vet du hva, jeg tror jeg bare klipper til fighting og starter her. Slåss mot Anna Martinsen. Jeg hørte sikkert ikke, fordi det her var innmari høyt. Oi! Shit, hun begynner å brenne. Ja, men vi har masse vampyrer med shit, så det går bra. I nærheten av fæle ting av å være ond, ondsinne koser. Koser deg. Hæ? Ok. Men kan vi få... Jo, der stod det der. Er klar som Tina. Vi skal få veien så fort som mulig her. Kapten, og han har fått nok. Nå er de fiender. Ja, men du må gå inn før du brenner ihjel. Ja, der. Se, og så kjære til Grøtskar, kan vi lage en katt? Vi kan lage en oransje katt og Grøtskar. Altså, det her er noe som kom med skrekkslash-pakka, så jeg har ikke testet den ut for noe, faktisk. Så jeg er egentlig litt spent på hvordan det her funker. Jeg har faktisk laget et sånt der pumpkin en gang, det er faktisk veldig morsomt, faktisk. Nå er det litt slitsomt også, da. Jeg gjorde det ikke sånn, for å si det sånn. Kan du gå ned hit, og så kan du snakke litt grann. Du kommer ikke ut der, så det er ikke nødt til å bare stå der og vente, for det må jeg komme inn her nå. Victor! Hallo! Skuffa! Ja, jeg vet ikke hva som skjer nede her nå. Men vi har lyst til å bli kjent med Victor, så... Vi går ned og snakker med han. Bli kjent med han. Vi har gått og satt seg på PC-en. Det ble en overraskelse. Surf på nettet. Han er en perfeksjonist. Jeg har egentlig veldig lyst til, for han heter Victor Feng. Så jeg har egentlig litt lyst til at han skal bli pyr, men jeg har også lyst til å ha med Lily på det. Altså kona hans da. Sladre. Ektefull kompliment. Vi må bare bli venner med han, sånn at vi kan... få han til å bli en vampyr, men jeg er ikke helt sikker på hvordan han gjør det, altså. De er jo ganske gode venner nå. Hei, jeg vil bare bekjente. Diskutere interesser. Ja, nå har han sikkert tenkt å gå og legge seg snart. Caleb lurer på om jeg har lyst til å komme bort til han en tur. Det er helt i orden, det. Nei! No! Fangene mine har slippet unna. No! Ok, vi må dra igjen. Mila, Victor, Adia. Ja, de er fangene mine, så de må være med. Det var superdumt da! Å, herregud! Det kan bli litt sånn problematisk hvis jeg har lyst til å dra uten steder. Og så blir det hele gjengen med! Åh! Nå får jeg sikkert sånn bare... Victor Feng kommer ikke, Adia Something kommer ikke, og så husker jeg ikke din navn på den siste. Mila. Selvfølgelig. God! Nei, og takk Gud, alle sammen følte med. Så, det vi da må gjøre, er å få dem inn i fangenskap igjen. Så, lås opp! Og lås opp!
Og så går vi ned hit og lås. Ikke gå høyt. Lås opp. Nei. Kan vi... Vi må legge til en gruppe her. Handlinger, legg til en gruppe. Og legg til en gruppe. Og... Legg til en gruppe. Og så går vi ned. Gå hit sammen. Følg siste mann etter, eller? Yes, der ja. Lås døren for alle unntatt Catherine. Og lås døren for alle unntatt Catherine. Og lås... Nei, ok, det var feil knapp. Lås for alle unntatt Catherine. Men vet du hva, jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå. Jeg vet at det ble litt kortere episode enn vanlig, men jeg er så trøtt nå. At jeg orker ikke å sitte her og spille den mer. Altså, jeg er så sliten at jeg orker nesten ikke å snakke. Så ja, klokka er ganske mye på natta, og ja, det er på tide å gi seg. Men jeg vil i hvert fall takke for meg nå, og så ses igjen senere. Ha det bra!